Maren Årdal, en overbevisende sejr i Champions League her i dag over Sävehof. Hvorfor bliver det så overbevisende? Altså, I vinder jo med 13 mål. Jo, men jeg synes jo virkelig at det kollektivet som vinner i dag. Vi spiller virkelig godt sammen. Og så synes jeg også at vi får skåret på de sjansene vi misset på i første halvlei, altså i andre halvlei da. Og det er det som gjør at vi får den store forskjellen. Vi skulle jo gjerne hatt den allerede i første halvlei, men så fikk vi rettet det til. Og det ser vi også i andre halvlei, at vi vinner jo stort. Ja, for I laver jo 37 mål. Er det simpelthen bare skarphed, eller hvad tænker du? Hvad synes du, I lykkes så godt med rent angrebsmæssigt? Jo, men jeg synes, altså, vi ser at vi har spilt meget mer sammen nå. Ting flyter bare, og vi kommer på hverandre. Og synes bare, vi spiller fint angrebsspill. Og det var jo en vigtig sejr, der forløbes der op på fjerdepladsen. Hvad betyder sejren for jer lige nu, som du ser det? Jo, men det er jo kæmpevigtigt, at vi får en så god placering som muligt i gruppespillet. Nu blir det måske svært at nå op til Vipers, i og med at vi tappte to i trekk mot de. Men å holde Moskva bak oss, det må jo være en klar målsetting for oss. Ja. Og det har jo vært en riktig, riktig god start på året 2022. Stadig ubesejret. Hvordan har du liksom opplevd den første måned nu her? Jo, men bare kjempe imponert over piene. Altså, vi har jo hatt litt koronafrafall her og der, men vi samler bare opp de vi har, og vi står sterkt til hver kamp. Og jeg synes også at den selvtillit vi har i laget, den sprer seg over hele spillet vårt. Takk for det, og tillykke med seieren. Takk. Takk for det.